en ting med, som skiller dialogformen fra debattformen, at det lov å tvile. I debatt så tvil på en måte en svakhet, men i dialog så tvil en styrke. For det ikke sikkert at jeg har helt rett. Kanskje jeg kan endre meg også, etter at du har sagt det du kom for å si, så har jeg fått noe å tenke på, og kanskje jeg kan endre meningene mine. Og det jo en styrke å endre seg, det ikke det? I debatt så det vanlig å rakke ned på den andre, og den andres meninger. Men i dialogformen så kan man snakke positivt om den andre, man kan rose den andre, man kan, for det blir jo en form for et samarbeid. Du har dine ideer, jeg har mine ideer, og kanskje vi kan få til noe positivt sammen. Så mitt ønske her fra skreven, fri faens ønske, det at i Norge og i verden, der du bor, og i kommentarfeltene, at vi blir flinkere til å lytte til hverandres meninger, være nysgjerrige, rose hverandre, og være endringsvillige. På den måten så kan vi kanskje få til gode ideer sammen. Kanskje vi kan skape en litt bedre verden.